Hallo! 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 I dag så det dritfint vær, og her jeg, inne i mitt lille hjem. Jeg synes det litt gøy, fordi jeg la ut et bilde i sted, hvor jeg hadde kommet ut av dusjen, og så hadde jeg på meg en grå joggbukse. Så hadde jeg håndkle på hodet, og så hadde jeg ingenting på overkroppen, men jeg stod sånn her, og så tok jeg et bilde. Enkelte klikket jo i vinkel, og sier at det jo små barn som sitter og ser på deg. Og så går de ut av min bruker, og så går de inn på alle guttene de følger, som bare i bare overkropp. Slutt å slutt-shame ditt eget kjønn, for faen. Free the fucking nipple, liksom. Sånn helt dønn, før jeg setter i gang med denne videoen her, så må jeg bare spørre dere. Liker dere disse videoene her? Jeg selv glad i å lage Q&As, fordi jeg liker å være personlig med dere, og jeg liker at dere liksom kan keep up the game. Keep up the game! Jeg vil at dere på en måte skal, ja, vite så mye som mulig om meg, og bare, vet du hva? En ting dere ikke vet om meg, jo, dere vet om meg. Jeg blir fort irritert for ting, og en ting som irritert meg i hele dag er at jeg hater å ha mascara på undervippene, fordi at da setter vippene seg over fast i de under, og så ser jeg ingenting, og så går jeg på vegger og slår hodet inn i dører. Skal vi begynne? Ja. Hva syns du om korona? Jeg veldig glad i smaken. Syns det ganske digg at det på glass. Ja. Hva syns du egentlig om lungebetennelse? Hva tankene dine om influensa? Liker du det? Reiv jeg den av? Selvfølgelig syns jeg ikke noe om korona. Jeg syns du er dritt. Er det noen som bare, ja, jeg liker det. Jeg syns det er deilig. Frisk luft. Hva syns du om ditt eget utseende? Det går veldig opp og ned. Men generelt så liker jeg mitt eget utseende. Fordi jeg har blitt gammel og... Jeg må begynne å innse det nå, at jeg har blitt gammel. Men jeg en voksen kvinne. Og jeg har lært meg at ikke utseende betyr så mye. Men det jo en del dager man ikke føler seg sånn. Men i dag... I feel myself. Ja? Åja, så fint. Oppi all elektrisitet. Den falt sånn oppi, og oppi denne buksen er det masse elektrisitet. Hva gjør jeg nå? Jeg må skru deg på noe vis! Jeg livredd deg nå. Nei! Ok, jeg må ta den ut av støtsel også. Sånn. Er det mulig, liksom? Hvorfor måtte jeg feele meg selv i dag, da? Akkurat nå, da. Fy, æsj, det masse vann her nå. Holy macaroni. Det bra det plastikk rundt i greiene her, ellers hadde jeg faen meg dæva av. Jeg får helt panikk! Så det ikke alltid bare å feel herself. Av alle steder så måtte flaska havne oppi den boksen jeg har all elektrisitet. Er det mulig? Ok, ja, hvor var vi? At i dag så føler jeg meg bra, I'm feeling myself today. Mens andre dager så føler jeg meg ikke, for å si sånn. Du, noen ganger så føler du deg dritbra, andre ganger så føler du deg ikke så bra. Men jeg tenker sånn på en dag hvor jeg ikke føler meg så bra. Og så sminker jeg meg på akkurat samme måten som jeg har gjort i dag. Og så blir man styggere. Hvorfor det? Man ser jo helt like ut. I don't get it. Hva dine tips til å bygge opp en bra YouTube-kanal? Det første du må tenke på is your mind sense. Mind sense? Mindness. Hue. Man bruker hue. Fordi det alt for mange som går inn for å drive en YouTube-kanal for fame, for penger, og generelt vil ha livet som mange influensere har, og jeg skjønner at det kan være attraktivt. Det ikke så glamurøst som det ser ut som. Men jeg kan forstå at unge vil det. Men hvis du går inn med den mentaliteten om at du vil bli rik og få masse følgere og likes og kommentarer og hytten og pytten, så kommer du til å miste dem 3 måneder. Jeg begynte jo med YouTube fordi at jeg glad i å snakke, og jeg var glad i å lage sketcher og være humoristisk og sånn, og så gikk det bra for meg. Det som viktig er at du har din egen nisje, din egen unike greie, og det ikke sikkert at du finner den med en gang. For meg så tok det et par år før jeg begynte med under dyna, for eksempel. For det som unikt med meg er at jeg ganske uflaterende. Jeg raper, og jeg banner, og peller meg nesa, og you name it. Snakker om mitt eget sexliv, og deler alle hemmeligheter. Det på en måte den jeg Så har du Sara Høydahl, som tidenes søteste jente, som lager de feteste krimvideoene og seriene. Og det hennes greie igjen, ikke sant? Og
Og ganske mange av de største youtuberne har sin egen sånn greie, og det er fordi, og det har gjort dem også til å bli en større person på sosiale medier da, fordi at man har noe extraordinary. Og det som er så fint med YouTube er at her trenger du ikke å være pen. Her kan du være så stygg som du bare vil, fordi du bruker stemmen din. Du er ikke en blogger hvor puppene er sånn og sånn og sånn. Nå sier ikke jeg at YouTuber er stygge, men... En annen ting som jeg også mener er viktig, er at hvis du har bestemt deg for at du vil drive med YouTube, og har på en måte drevet det med kanskje 2-3 måneder, gå bort fra mobilkamera. Den eneste personen som får til å filme videoer med mobilkamera, det er Voldelig Ole. Ole Vold, unnskyld. Men sånn seriøst, ikke film med mobilkamera. Det er dårlig kvalitet, og det er dårlig lyd, og det er irriterende fordi at det vibrerer. Og så kan du bruke dagslys, du kan bruke mikrofonen på mobilen din som en opptaksspilleren på mobilen din for lyd. Men i hovedgrunn, finn din egen greie. Prøv deg fram. Sett det på privat hvis du har lyst til å prøve deg litt fram uten at noen skal se på det. Og så har du det gøy, først og fremst. Det er en hobby, og du skal ha det gøy, du skal trives med det. Du skal ikke føle at det er en konkurranse med noen andre, og at du skal ha flest mulig likes. Selv om jeg skjønner at det er attraktivt, men da kommer du til å miste det ganske fort. Hvor høy er du? Jeg er 1,70. Jeg har akkurat tatt nytt pass. Ikke fordi jeg skal ut og reise, men fordi jeg... Ja, andre grunner. Så der er jeg 1,70. Hvordan fikk du motivasjon til å trene? Og det skjønner jeg det er ganske mange som lurer på. Fordi jeg gikk jo fra latmannslivet til å plutselig begynne å trene veldig mye. For de som ikke vet det, så har jeg vært utrolig aktiv hele livet. Altså, jeg har gått på turn og badminton, fotball, håndball, friidrett, svømming, kor, teater, dansen, tennis. Altså, det har alltid vært et eller annet som jeg har drevet på med. Og jeg har alltid vært veldig fysisk aktiv. Jeg har alltid vært mye fysisk aktivitet, og jeg har alltid vært veldig fit, og jeg har hatt en sunn og bra kropp. Men så har jeg også slitt med en ganske tung depresjon i mange år, hvor det går litt over, og så kommer det tilbake igjen, og sånn og sånn. Depresjon er jo noe som kan henge i deg i mange, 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 mange år, hvor du har da gode perioder versus litt verre perioder. Og i slutten av desember, begynnelsen av januar, så var det en veldig, veldig tung depresjon inni meg, og som gjorde at jeg bestilte Foodora og McDonald's og sånn sikkert 4-5 ganger i uka. Og jeg blei lei. Også når man jobber hjemme, så trenger man litt rutiner. Jeg er veldig dårlig på sånn, dra ut og gjøre faste ting. Så derfor så har jeg begynt å trene, og jeg savner kroppen jeg hadde før. Ikke at, altså jeg har gått opp litt i vekt liksom, det er det, men jeg savner energien jeg hadde før, og jeg savner å se sunn ut da. Og jeg liker å ha den ene tingen som jeg gjør fast hver dag, og jeg trives veldig, veldig med det, og jeg synes det er spennende å hive meg ut på en challenge. Jeg kan linke til den i infoboksen. Det er mange som spør, selv om jeg har lagt den til i bio til og med på Instagram, så er det fortsatt 100 om dagen som spør hva slags challenge jeg tar. Hva er treningsøvelsen du hater mest? Det er ganske mange øvelser jeg hater. Noen synes veldig gøy. Jeg elsker å kjøre magetrening, fordi at magen så får jeg jævlig fort resultater, pluss at jeg har ganske mye muskler i magen, så det er ikke så tungt. Altså, det er tungt selvfølgelig. Du kjenner så fort at det skjer ting, så det synes jeg veldig gøy, pluss at jeg får til de øvelsene veldig bra, fordi at jeg har såpass magemuskler. Men jeg hater de øvelsene hvor jeg må hoppe, altså sånn... Det er dritkjedelig, og burpees. Armer også. Hater å trene armer. Hva vil du jobbe som? Nei, jeg vil jo fortsette å jobbe som YouTuber som jeg gjør nå. Men jeg har jo et fagbrev. Så når jeg på en måte er lei YouTube og sånn, så vil jeg begynne å studere. Og studere til pedagogisk leder i barnehage. Jeg har også lyst til å ta noen sånn master eller doktorgrad i barnepsykologi. Eller, jeg synes det er så spennende. Men først så må jeg ta opp fag. Fordi de, oi, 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 de karakterene der... er ja. Hvilket YouTube-nettverk er du med i? Jeg er med i et YouTube-nettverk som heter United Screens. Det lå jo først både i Sverige, Danmark og Norge. Men så gikk det konkurs i Norge, om jeg forstod det riktig. Så da ble de største profilene fra Norge flyttet over til Sverige. Så jeg er et svenskt nettverk, og jeg kjenner jeg trives med det. Jeg savner veldig på å ha noen i nærheten. Men de har flyttet inn til Norge et par ganger og hatt noen møter med oss som er i nettverket. Og jeg føler at det er helt greit. Men jeg savner å ha et kontor å dra til. Det gjør jeg. Hvem var den første i YouTube-Norge av de mest kjente du ble kjent med først? Det var Agnete, faktisk. Hun ble jeg kjent med i 2015. Så jeg har kjent henne en stund. Det er mange som lurer på hvor ofte jeg drikker for tiden, fordi før korona så drakk jeg jo en del. Jeg drikker ikke så ofte. Jeg kan ta og sippe på et vinglass mens jeg sitter og ser film, for eksempel, og så kan jeg bli litt brus av det, og så noen ganger så drar jeg og et par venner ut på utestedet, og så tar vi noen øl, liksom. Har du vært utro? Jeg har aldri vært utro.
Jeg var til og med i et forhold med en fyr for noen år siden, hvor vi ikke hadde sex på et halvt år, fordi jeg ikke følte meg, eller jeg så ikke på han som attraktiv lenger, men jeg var glad i han, så jeg var fortsatt i et forhold med han. Til og med da så hadde jeg ikke sex med andre, men det endte jo opp med at jeg slo opp. Så jeg tenker, uansett hvordan du har det, aldri vær utro. Kleineste øyeblikk, rett før korona så hadde jeg et one night stand her, og så skulle han dra dagen etterpå, og så går han og klær på seg og sånn, og så ligger jeg fornøyelse i senga, og så skal han si ha det. Og så er det veldig vanlig at man gir et kyss før personen går, fordi at det er liksom en sånn seal the deal, typ. Han bøyde seg over, og så er jeg på vei til å kysse, men så gir han meg en klem, og så sier jeg sånn, fordi jeg visste ikke helt hvordan jeg skulle reagere. Jeg ble bare superklein, og han bare sånn, jeg skulle bare klemme deg først da. Og så fikk jeg et kyss, og jeg ble bare sånn, hele situasjonen, altså det var liksom sånn, det er liksom litt sånn når du skal gå forbi noen på gata, så vet du ikke helt hvilken side du skal gå. Altså det var litt sånn der, og det var så jævlig pidelig. Så jeg har ikke hørt noe mer fra han, men jeg tenker at det er greit det. Hva er din største frykt? Min aller største frykt er å dø, faktisk. Jeg har veldig dødsangst, og det er skikkelig dritt. Det har faktisk gått over litt nå, men det fikk jeg faktisk da jeg så på Helene sjekker inn, når hun filmet på en sånn hospice, og vi så at han ene mannen der døde. Det er det jævligste jeg har sett, og etter det så fikk jeg så sykt dødsangst, og kjenner på hjertet mitt hele tiden, og jeg tror jeg har svulster, og jeg har, ikke sant, får jo klippekort på legekontoret. Hva hadde du sagt hvis barnet ditt hadde vært homo / lesbisk? Da hadde jeg sagt sånn. Fordi, hvorfor skal man reagere noe ekstra på det? Det er jo helt normalt. Kjenner du noen som har holdt på å bli syk, altså når det kommer til korona? Jeg kjenner faktisk ingen som har hatt korona, trodde eller nei. Ikke at jeg har så jævlig mye venner heller, men faktisk ingen som jeg vet om, eller kjenner som har hatt korona, så det er jo bra. Hvordan redigerer du bildene dine på Instagram? Dette er det ganske mange som spør om, og jeg bruker Lightroom, en app på telefonen. Koster 50 kroner i måneden eller noe. Og så har jeg lastet ned Helene Mo sine filterer, og så justerer jeg litt på de ettersom jeg vil at det skal passe inn i feed, fordi jeg er sånn feed queen. Ikke queen, men en whore. Jeg er veldig glad i at feeden skal se bra ut, dessverre. Og de filterne hennes koster vel sånn 150 kroner, tror jeg. Hva er det du spiser eller drikker som gir deg mest energi? Skal jeg si dere noe? Jeg vet ikke. Det er ingenting. Ingenting gir meg energi bortsett fra ADHD-anfallene mine, hvor jeg blir helt gæren. Men det er seriøst, jeg har prøvd. Altså, jeg blir ikke hyper lenger av cola eller Red Bull, fordi at jeg har drukket det så mye, at kroppen min er så vant til det, og det er ganske skummelt. Men det er ingenting som gir meg energi lenger, så hvis noen vet hva er det som gir deg mye energi, for jeg har prøvd å google, men jeg kjenner ikke på det, og det er dritirriterende. Tenkte du på i starten, når du startet med YouTube, at du ønsket å bli en offentlig person? Overhovedet ikke, fordi YouTuberne i Norge var ikke store i det hele tatt. Meste som jeg visste om hadde, ja, du hadde jo Plebs og Dennis, men jeg visste ikke hvem de var før jeg hadde drevet med YouTube i sånn 2 år eller noe. Altså, jeg drev jo med blogg først, og det var jo fordi at jeg ville havne på topplisten på blogg, men jeg visste ikke at det var et sånt YouTube-miljø i Norge. Jeg gjorde det bare for gøy, og det var liksom litt det som ga meg den friheten på YouTube, da, at jeg bare kunne se skikkelig rar ut og gjøre min greie, og så kom det 12 stykker og så, for eksempel. Men jeg husker veldig godt når første person kom bort til meg, og da hadde jeg 1000 abonnenter eller noe, og da var det en som sa, ja, se på deg på YouTube, og da ble jeg jo helt sånn, det ble jo kjempegøy, det bildet har jeg enda, faktisk. Blir det å flytte utenlands og være YouTuber anytime soon? Det er jo det som er planen. Akkurat nå så er jo det litt vanskelig med tanke på korona. Først og fremst så skal jeg flytte ut herfra, og det skal skje så fort som mulig, og så eventuelt om jeg bor i Norge et år, og så prøver jeg USA i et halvt år, eller et år, jeg får se. Men i hvert fall det jeg har lyst til, det er drømmen min, og jeg tenker at jeg vil se for meg at jeg har barn når jeg er 30, da. Da har jeg 4 år på meg, til å gjøre bare YouTube, fly rundt omkring, og vlogge, og ja, det er det jeg har lyst til, og det er det jeg har lyst til å leve av. Hva er det du har kuttet ut av mat og sånt? Forhold til Chloe Ting. Chloe Ting er jo hun jeg følger her på YouTube, som lager disse treningsprogrammene. Og det er mange som også spør om hvordan kostholdet mitt er etter jeg begynte å trene. Jeg har sluttet, jeg har basically sluttet å spise brød, polarbrød. Knekkebrød spiser jeg etter frokost med litt egg og sånn. Men ellers så spiser jeg ingen brødvarer. Prøver å, fordi at brød er veldig sånn som binder fett til kroppen og sånn, har jeg hørt. Og så kutter jeg ut så mye sukker som mulig. Har jeg cravings på sjokolade, så prøver jeg ikke å kjøpe det. Jeg drikker så å si aldri brus. Drikker aldri brus eller Red Bull eller noe sånn søtt sukkergreier når jeg skal spise middag. Da er det kun vann, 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 vann. Jeg drikker vann hele tiden. Vann er kjempebra og sunt for kroppen din. Og det hjelper deg, og av vann så blir du tynnere, og av vann så blir du friskere, og av vann så blir du, ikke sant? Vann er bare helt nydelig. Og så har jeg kuttet ut å småspise, sånn, ah nei, litt sulten, eller jeg kjeder meg litt, jeg går i kjøleskapet. Nei. Og mye, mye mer grønnsaker. Mindre poteter, mindre pasta, mindre ris, masse grønnsaker og hvitt kjøtt, laks og, ja. Har du cellulitter, og er det normalt? Jeg har cellulitter, og cellulitter er kjempenormalt. Det er fett. Men altså, jeg skjønner ikke, fordi alle har det. Altså, det er sånn, skjønner ikke hvorfor.
Hvorfor folk vi driver... Det er jo sånn ser menneskekropp. Du er ikke en Barbie, liksom. Alle har skavanker, alle har kviser og arr, og det er sånn kroppen er, og det er så deilig. Det skal ikke være glatt overalt. Ja, det er normalt som faen. Alle har det. Men jeg tenker at det er videoen, dere. Jeg håper at dere likte den. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Hvis det er noe mer dere lurer på, bare skriv det i kommentarfeltet, og så skal jeg svare der. I love you guys. Takk for at dere følger meg hver eneste dag. Jeg er så glad i dere. Mwah! Hey, dogs!